Ok, vi har ny vetersang. Det går på med Skilles Johanne. For vi har Vetombrysja, Vetombrysja. Han skårer mål for Norges beste lag. For vi har Vetombrysja, Vetombrysja. Han skårer mål for Norges beste lag. For vi har Vetombrysja, Vetombrysja. Han skårer mål for Norges beste lag. For vi har Vetombrysja, Vetombrysja. Han skårer mål for Norges beste lag.